Hei og velkommen til dagens kort for søndag 4. desember. Veldig hyggelig at du med å se på denne lille videosnutten her med meg. Jeg heter da Ragna Thorheim, og jeg da skribent og sosiale medieransvarlig for Medium. Og i tillegg så jo da tarotheks, så jeg så heldig da at jeg får sitte og skrive de her små spaltene dagens kort som blir lagt ut hver eneste dag gratis på nettsida vår, og så blir det også et lite sånt, hva skal jeg si, utdrag av det på Instagram da. Og nå i førjulstida så tenkte jeg å gjøre noe liksom litt mer ut av det, så hver søndag så det også en liten videosnutt med dagens budskap og symboler. Og så vil jeg gjerne nevne at vi har en veldig spennende julekalender som går nå hver søndag fram mot jul. Vi gir bort nemlig et helt, altså et medium total abonnement, altså et årsabonnement på magasinet Medium og tilgang til alt på nett. Vi gir ut et sånt hver uke. Så hvis det du da svarer riktig og vi trekker deg, så finner du deg et årsabonnement. Og hvis du allerede har et årsabonnement da for 2023, så det ingen fare. Da bare overfører vi det sånn at du får det for 2024. Så det ordner seg alt det tekniske der. Og det eneste du trenger å gjøre, det å svare på det spørsmålet vi stiller egen post. Denne uka her så kan jeg si også at det at du skal skrive titlen på artiklen som vi delte nå på lørdag den 3. desember da. Og et lite hint der, hvis du lurer på hvilken artikkel det så det den med de søte små nissedokkene på. Det over til delt på Instagram. Så når du finner ut hvilken artikkel det veldig spennende artikkel også for øvrig, synes den heksa her, så skriver du titelen på artikkelen. Det også noen valgmuligheter i den her som du kan hvis du trenger litt hjelp da. Det skal være ganske enkelt å svare på det, altså. Da skriver du titelen i en melding til oss på Messenger, enten på Instagram eller Facebook, så du med i trekninga. Og vinneren trekker vi da i neste ukes livesending, som da fredag den 9. desember klokka 11. Da det Elisabeth og jeg som forteller hvem som har vennlig, og så kontakter vi også direkte på Messenger. Yes, så sleng deg på julekalenderen. Det blir kjempebra og masse mulighet for å vinne en kjempekul premie som gir glede gjennom hele året. Yes, men dagens kort nå for denne søndagen 4. desember, den uka her, kortstokken jeg har brukt, Athena Arcana sin The Unfolding Path Tarot, som jeg har blitt veldig glad i. Jeg har brukt den masse i det siste, for jeg har helt dille på den. Og det kortet som kom for denne søndagen her, det ble da det nydelige tre mynter. Så i dag, kjære deg, så samarbeid på alle mulige, hva nå enn det du gjør, kjempeviktig. Hvis du ser på det kortet, jeg synes hun, kunstneren og illustratøren har fått frem så godt og viktig samarbeide mellom byen og birøkteren. Og, altså, det på en måte, birøkteren for å få honning så trenger biene og han må behandle dem godt. Og så ser vi jo at vi trenger jo biene for å pollinisere de her äpplene, ikke sant? At det er en sånn prosess. Og så det jo jenta også, som da spiser äpplene og kanskje da äppleskrotten blir kastet i naturen. Hvor det da kan bli nye frø, ikke sant, som et nytt tre kommer opp da. Så det sånn evig godt samarbeid, at alle på en måte gjør det de best til da. Så det her hvis du for eksempel en teamleder eller prosjektleder av noe slag, så det nå kanskje et sånt lite hint til deg om hvordan du kan bruke teamet ditt på best mulig måte. Hvordan kan du få nå et fellesmål hvor putte folk, altså bruke evna deres, altså de som god til det, altså du putter de som flinke til det de på riktige steller da, sånn at det hovedmålet blir nådd raskere og mer effektivt og mer morsomt. Så samarbeid kjempefint, og så kan du hende da, som dette en søndag, at det du plutselig oppdager noe, en eller annen idé du får som du kan realisere ved å jobbe sammen med andre. Dette kan også være hobbyprosjekt, eller kanskje du har snakket om noe så enkelt, men veldig koselig, som for eksempel baking nå frem til jul. Hvordan familien og venner kan jobbe sammen med å få selskap i orden. For eksempel selv, så familien min, vi skal ha kjempesvært lag nå på julaften. Vi blir kjempemange. Så vi driver hele tiden nå og snakker sammen og samarbeider på Messenger med hvem som skal ha med hva, og hvordan vi skal fordele arbeidsoppgaver og ditten og datten. Så det kan hende at det en sånn type ting. Så uansett, stort eller lite, samarbeid kjempeviktig. Og hvis det gir veldig gjenklang hos deg og i forhold til jobb, så vit at det å fokusere på å få til et skikkelig fruktbart og godt samarbeid hvor alle får brukt emnene sine på best mulig måte, det vil også gi veldig god
avkastning. Så fantastisk dag å inngå nye altså prosjekter, samarbeidspartnere på prosjekter og veldig, veldig fin dag til det. Yes. Og med det så ønsker jeg deg en nydelig, nydelig andre søndag I advent, og sjekk ut julekalenderen vår, det ligger ute. Så bare skriv titeln på siste artikkel, altså den som ble delt nå på lørdag. Det noen søte nisser, sånn nissedokker, tredokker det vel, som bildet på artiklen. Så bare skriv titeln til oss, altså I Messenger på Instagram eller Facebook, og så du med I trekningen. Yes, ha en nydelig søndag, og så ses vi neste uke. Ha det!